lov, Roxy. Lala, Lala, Lala. Lala, Lala, bare få lov. Lala. Lala, kom hit. Hør de andre. Ja da. Nå skal jeg slippe dere også ut. Ja, helt i orden. Pass, pass. Rett til veien. Sånn, kom igjen. Kom, kom. Spring, spring. Kom. Kom, kom. Kom, kom. Kom, kom. Roxy er så flink. Ja, Roxy er så flink og forsiktig med dem. Ja, alle sammen. Roxy må ikke springe på han rundt opp. Jeg tør jo ikke alle sammen ute nå. Det ble fire stykker, så jeg tok ut. Her kommer hun. Her kommer hun, Vicky. Mamma. Nei, men se. Forsiktig, forsiktig. Rosi, Rosi. Elve valper ute på samme tid. Vicky, oj så god den. Mm.